Nå skal jeg fortelle litt mer om Skoda Elroq. Og selve verdenspremieren foregikk i Praha. Der var det, det lov å si, litt kaotisk med 350 mennesker, noen få biler og mye virring rundt omkring. Og ja, rett og slett litt småkaotisk. Først så skal du få se litt grann fra showet. Ikke mye, men bitt litt, fordi vi sto litt langt unna på noen elvebåter. Så det var ikke så lett å filme egentlig selve showet. Men det finnes jo på YouTube fra før, på Skoda sine kanaler, så det kan du jo få sett der. Men en liten klipp der, så kommer jeg tilbake snart. Welcome to the world premiere of the Skoda Elroq, our first fully electric compact SUV. Here it is, the all-new Skoda Elroq. Let's explore what makes this car stand out in our growing all-electric portfolio. We'll begin with its hallmark of efficiency. Electric powertrains are incredibly efficient at turning energy into mobility. Før vi tar en nærmere kikk på Skoda Elroq, så må vi jo vite litt hva som dukker opp. Og det kommer jo tre forskjellige batteristørrelser. Tre forskjellige utgaver, Elroq 50, Elroq 60, begge av de har bakhjulsdrift. Og så har du Elroq 85X, som kanskje veldig mange ønsker seg, fordi den har jo da firehjulstrekk. Den har også størst batteripakke, og den har lengst rekkevidde. Men hvis vi begynner litt med 50 da, den kan man i prinsippet rusle inn i butikken og bestille i dag, til 299.900. Du får den ikke før 2025, men likevel. Den har et 55 kWh stort batteri, 52 kWh netto, altså det du faktisk kan bruke. Det skal kunne gi deg en VLTP-rekkevidde på 374 km, og ladetid fra 10% til 80% på 25 minutter. Jeg ville kanskje tenke at det i utgangspunktet er en litt sånn bil nummer to, pendlebil. Du kan maks kjøre 160 km i timen, maks 1000 kilo hengevekt. Ja, men som du skal få se ganske snart, plassen i bilen, den er veldig god. Overraskende god til å ha en pris på 299.000. Og 299.000, det er billig, folkens, fordi startprisen i Europa er 33.000 euro. Og de som har handlet med euro i det siste, de vet at 33.000 euro, det er ikke 299.000 kroner. Nei. Så det er veldig billig i Norge. Disse to andre, de aner ikke prisen på, foreløpig. Man kan kun gjette, og det er sikkert mange som gjetter vel så godt som meg på hva prisen vil bli. Elroq 60 har 63 kWh stort batteri brutto, 59 kWh netto, 400 km VLTP-rekkevidde som cirka vil det gi, og ladetiden er lik som for Elroq 50, rundt 24-25 minutter. Den har mer utstyr tilgjengelig, veldig mye mer utstyr tilgjengelig. Hvis du for eksempel er glad i LED Matrix, da kan du ikke velge 50. Da må du opp på Elroq 60, for eksempel. Og den har for så vidt ellers også 160 km i timen maks, og 1000 kilo hengervekt den også, og bakhjulsdrift. Og så vet vi jo da ikke prisen, fordi at den slippes litt senere i høst, og det er først da det er mulig å bestille Elroq 60. Om du bestiller 50 eller 60, så vil du ikke få bilen før i 2025. Det vil du ikke. Og så har vi Elroq 85X. Den aner vi heller ikke prisen på, men et ganske mye større batteri. Her går vi opp i 82 kWh brutto, eller 77 kWh netto. Netto vil da si det du faktisk kan bruke. Der har du altså drift på firehjul, og 550 km VLTP, sånn rundt der. Og 10-80% tar ca. 28 minutter, altså 3-4 minutter mer da, enn 50 og 60 tar.
å lade. Den kan du kjøre 180 km i timen, og du kan dra med deg 1200 kilo hengevekt, og der er det ganske mye utstyr som man er glad i, som er standard, for eksempel LED Matrix lys. Men vi tar en liten tur til Praha igjen, og så skal du få se litt nærmere på Skoda Elroq. Da er vi her i Praha kvelden for å se nye Skoda Elroq. Og det er jo litt sånn underlig å rusle rundt på kveldstid og filme biler. Det er jo liksom ikke helt optimalt lys og sånt nå. Men vi gjør det nå likevel. Og så kommer det en del bilder, både som vi har tatt her på nybiltester og som Skoda har tatt. Det er naturlig nok best lys på de bildene som Skoda har tatt. Det som er ganske nytt med Elroq, det er dette nye designet, hvor du får Skoda-skriften på panseret og også på rattet. Og ja, det er i hvert fall en begynnelse på det nye designet til Skoda. Det ser ganske fresht ut. Like godt disse her Hi-Fin-løsningene her. Og hvis vi ser bak også, kule LED-lykter. Ja, du kan få denne her med LED Matrix. Velger du Elroq 60, så kan du velge det som tilbehør. Mens hvis du velger 85X, så følger det med som standard. Og nå er det jo sånn at det er 50 som kommer nå fra 2. oktober. Og så kommer de andre senere. 85X, da snakker vi faktisk midt ut i 2025. Så dermed så vet vi ikke prisen på 60, og vet ikke prisen på 85X. Men prisen på 50, den vet vi. Den er fra 299.900. Det er jo en hyggelig pris. Kul løsning. Dette nettet her, som kan holde ladekabler under hattehylla. Genialt. Og så er det noen egne rom her, i tillegg til de som er her nede. På begge sider. Skoda liker sånne praktiske løsninger. Og her, en lur liten krabat, som du kan bruke som isskrape. Og så på tuppene her, så er det også mulig å måle mønsterdybde på dekka. Her, altså, Skoda har det med det å finne på litt sånn smågeniale løsninger. Sansen for det. 40-60 del på aksetet med gjennomlasting. Så har du et gummimatt, ja. Elroq. Så kan vi kikke under her. Så har vi litt plass her også. For eksempel til bagasjenett og andre ting. Så tar vi en liten tur inn også. Her har vi lyst interiør. Veldig gråfarge, og det er stoff. Elektriske seter med massasje. Dette her tror jeg nok er litt høyt utstyrsnivå. Her ser man også denne nye logoløsningen i rattet. Skjerm og sånn er på tsjekkisk, så det må jeg innrømme at det skjønner jeg ikke så mye av. Men mye her minner jo veldig da, om Enyaq. Rom under, og rom over, og lader, og denne girvelgeren. Så det er som en liten Enyaq. Og det som selvfølgelig er spennende er jo, finnes det noe plass i baksetet her? Og svaret er ja, det gjør det. Så jeg skal sette meg inn, så skal vi se på det. Her har vi også en sånn liten lomme og en stor lomme. Altså, hodet mitt er ikke i nærheten av å komme opp i. Prøver å riste litt rundt og sånn. Når jeg sitter, så tar jeg like mye plass som en som er 190 cm lang. Så det her er solid. Og dette setet er stilt inn på meg. Men når du åpner førerdøra, så går setet elektrisk bakover. Sånn at det er mye lenger bak enn jeg vil ha det. Og likevel så har jeg altså kneplass hvor jeg kan ta fingrene mellom. Og hvis du liksom pusher knærne inni da, later som at det er lengre enn det er, så er det mykt og behagelig å ha knærne inni. Men jeg får jo ikke knærne inni hvis ikke jeg prøver hardt
på å få det til, og sklir ned i setet og sånn. Her har vi gardin i vinduet. Og nå er det jo selvfølgelig sånn at du kan jo velge da tre batteristørrelser, og det er kun den minste vi vet prisen på. Så alt annet må vi jo bare tenke oss til foreløpig. Men det vi ser så langt, det oppleves jo som usedvanlig mye bil for pengene. Ja, virket jeg litt stressa i Praha? Jeg var kanskje det. Jeg sa for eksempel ikke hvordan jeg opplevde det å sitte i forsetet, men veldig mye opplevdes som Enyaq i forsetet, bortsett fra en bitte liten ting, og det var at taket, det var ikke like høyt over hodet mitt i Elroq som i Enyaq. Det var den eneste forskjellen jeg merket i forsetet, fordi selve forsetekomforten var like god, du kunne stille vinkelen på sitteputen, stoffene du hadde brukt er jo nye, men det kjentes veldig komfortabelt. Så det var liksom, jeg fikk veldig mye Enyaq-opplevelse av interiøret når det gjelder romslighet og komfort. Gleder meg selvfølgelig veldig til å få prøve den. Og jeg tror jo at mange vil ha 85X på grunn av rekkevidden og firehjulstrekken. Men 299.900, å få en så stor bil som Elroq, altså bagasjeromsplassen 470 liter, ja, jeg tror den her er spennende også for de som har lyst på en pendlebil, og kanskje noen velger også å kjøpe 50 som familiebil, fordi den rett og slett er fantastisk billig i forhold til størrelse og plass, og så tar det jo ikke så veldig lang tid å lade da. Og forvarming har du jo. Så, det, altså forvarming, da lader du like fort på vinteren som om sommeren, hvis du bruker forvarmingen riktig. Og det er ikke vanskelig hos Skoda, for å si det sånn. Så jeg tror det her blir veldig spennende. Les mer om bilen på nybiltester.no. Takk for at du så på denne videoen. Gi oss gjerne en tommel opp dersom du liker våre videoer, og følg oss veldig gjerne. Det setter vi stor pris på.